og velkommen til Daniel, Simen, og i dag er det House Tour! Yay! Woo! Yay! Her ser dere da gangen vår. Der har vi alle jakkene. Og på høyre side så har vi et akvarium. Det har vi egentlig ikke hatt det hele tiden. Vi satt opp for bare noen uker siden, en måned siden kanskje. Så vi er veldig fornøyd med det akvariumet. Det synes vi er veldig fint. Men akkurat der hadde vi ikke lyset på. Her ser du da vi har alle jakkene, skoene og alle sånne ting. Og så det her er liksom da gangen som vi kaller det. Lillegangen som vi kaller det. Så ja, her har vi alle ting til vi skal ha ute, sekker og alt mulig liksom der. Så det, ja, vi har masse sko der. Vi har en del ting der. Her ser du da en hylle som vi har for det ene rommet. Vi hadde egentlig tenkt å ha akvarium inni der, men det var ikke plass. Vi tenkte kanskje å ha det akvariumet som dere ser der, det store der, det tenkte vi egentlig å ha inni der. Men vi så at det ikke var plass. Der er vi om, og plassen til Jakko. Du ser senga. Der ser du Daniel da. Han kjørte inn på rommet sitt. Her kan du se akvariumet. Det akvariumet er ganske svært. Vi har mange store fisker inni der. Og dere kan sikkert se de store fiskene som er der nå. Jeg liker veldig godt å se på det akvariumet. Jeg liker akvariumet veldig godt. Her har vi da liksom slappet området ved akvariumet. Det er ganske deilig å slappe der. Der ser du Jakko. Her ser du da noen stoler. Noen barkrakker. Det er barkrakk eller stoler. Og så her er kjøkkenet da. Den døra som du ser der, det er liksom funksjonert sånn at vi kan trykke på med stolen sånn at vi kommer ut der. Så ja, det ser masse ting på kjøkkenet. Der ser du noen lamper. De lampene er veldig kule. Det synes jeg. De lampene er liksom, de koster faktisk en del kroner. Og her ser du da litt mer av kjøkkenet. Her ser du da stedet til Jakob liksom, der han drikker og spiser. Han griser faktisk veldig mye. Vi har fått et nytt kjøleskap. Det vi hadde på vaskerommet, det har vi tatt inn der, og vi har et nytt kjøleskap som du ser der. Her ser du da oppvaskmaskinen og ovnen, mikroovn, kaffetrakter og alt mulig sånne ting. Jeg synes kjøkkenet vårt er veldig stort og fint. Jeg synes det, jeg håper dere liker huset vårt. Jeg synes huset vårt er ganske fint. Så ja, det er ganske stor plass, og det er ganske viktig når man skal ha rullestol for å kjøre rundt der liksom og sånne ting. Så der ser du pappa sitter og skal røyke snart. Der ser du Nespresso og en hylle med litt sånn kaffeting på. Pappa liker veldig godt kaffe og vin og koser seg med sånne ting. Så, yes. Der ser du vasken vår og en rød Fanta. Den hadde jeg. Og her ser du da noen vinting til pappa. Og samboeren til pappa liker veldig godt det tingene der. Og så er det en stol til ryggen til pappa, fordi pappa jobber ikke. Han har faktisk brekt ryggen og sånne ting, og det er veldig kjedelig. Men på en måte så er jo det bra, på en måte. For da har han bedre tid til å hjelpe vårs, og masse sånne ting. Og her ser du da vinduet, masse store vinduer, og samboeren til pappa er veldig glad i å rydde og ha det veldig fint. Så ja, det synes faktisk jeg jo. Det er veldig fint å ha det fint. Ja, der ser du Jakko. Og her har vi TV, det er Samsung, tror jeg. Ja, det er Samsung. Der ser du da pappa og Jakko. Ja, pappa liker veldig godt å se på fotball, det er samme som Daniel. Og ja, fotball er jo veldig kult. Jeg liker bedre håndball enn fotball. Her ser du pappa og Jakko igjen. Og så ser du, kan du se en lampe der? Den lampa, den er faktisk veldig kul, synes jeg. Sorry, ja, der ser du tepp. Og den høytaleren. Og den kule planta vår. Den planta jeg er veldig glad i faktisk. Den planta vi hatt en stund. Så ja. Sånn ser da stua og kjøkkenet og gangen ut. Så ja. Dere har sett rommet vårt. Men vi kommer til å gå inn der også. Vi har en del rom inni huset vårt. Så ja, vi trenger ikke å ta dere med inn på alle. For det er noen private rom og sånt som det ikke trenger å være inn på. Så, ja, men, ja, da ses vi. Der ser du Jakko. Her er vaskerommet. Så ser du noen klær som har blitt hengt opp. Ja. Det er sånn vaskepulvergreier, jeg vet ikke.
Så har vi vaskemaskin og tørketrommel. Og kjøleskap. Ja, og kjøleskap. Ja, der har vi noe greier til. Maten til Jakko har vi der. Så har vi poser, og så har vi en hylle og med masse rart. Jeg vet ikke hva. Det kan hende der en kondomer. Nei, jeg vet ikke. Det er ikke noe kondomer. Nei, da vet vi det. Nå må tulle. Der er det sånn der til vaskehuset av bilene. Vi kjører bilene inn der vaskehuset. Det er Jakko igjen da. Der er Jakko da. 14 der også. Og så har vi da rommet til Simon. Og gangen. Ja, og der sitter jeg inne og spiller litt. Jeg har raget litt, så... Ja, derfor tar vi ikke med lyden av meg. Ja. Fordi jeg har raget. Her ser vi lampa vi bruker til å filme med, og ly og bilde. Og så har vi da... Jakko igjen. Jakko igjen, og... En sakkosekk. Ja, en sakkosekk. Så bildet av meg og Simon. Det er ikke ekte bilde da, men det er sånn tegning. Det er som å tegne alt. Kan du gjerne sette på bildet for å se på bildet. Sett på pause på videoen, så ser du på bildet ordentlig. Ja. Så ser du da om dassen da. Ja. Mm. Det er bart. Der ser du TV-en vår. Det er en Samsung TV. Hvordan... Vi har PlayStation. Ja, PlayStation 4. PlayStation 4, ikke PlayStation 1. Og så har vi da... Pokalen våre! Yay! Medaljene våre da. Og så pokalen da. Så har vi da sofaene. Ja, sofaene er veldig kule. Så har vi da kontoret. Der kan vi få ikke lov inn. Får ikke lov av pappa. Ja, da har vi rommet mitt. Jeg er da veldig glad i Tottenham. Jeg elsker de! Jeg hater Liverpool og Arsenal. Nei, du kan ikke hate Liverpool. Men der er rommet ditt i hvert fall. Ja, der har vi Tottenham-drakta mi. Og så har vi Odd-greia. Og en personløfter som du nødt til å snakke om. Ja, den bruker jeg til å komme opp av gulvet. Pappa bruker den. Pappa bruker den ikke, han gir den flott. Hjelp meg med den da. Han bruker den ikke. Han bruker den ikke, men der er Odd-drakta. Ja, der gikk vi litt fort. Der har vi den personløfteren min. Da har vi da. Senga mi! Full av bamser! Yay! Kjempefin! Kjempefin seng! Min er finere. Nei. Min er mye finere. Så har vi da badet! Det kule bad! Døra inn til badet. Og så... Der er vi blei litt igjen. Vi ble dratt tilbake. Dratt tilbake, ja. Der ser du senga, og så ser du kalender. Ja. Så har vi da badet. Her har vi da badekaret. Som alle har på et bad. Eller alle har dusj, hvertfall, håper jeg. Og der har vi da toalettet. Vi har en sånn tisseflaske, for jeg greier ikke å stå på beinet mitt. Så da bruker jeg den. Til å tisse i? Ja. Ja. Altså. Så har vi da badekarret enda en gang. Det kan du ta opp og ned. Ja, mange ganger veldig ned, fort. Opp og ned, veldig fort. Og så har du da stellebordet. Stellebordet, hva bruker du det til? Det pleier jeg å sitte på, eller ligge på, når pappa pleier å hjelpe meg med klærne. Og så har vi vasken da. Ja. Veldig fin vask med Fanta der også. Her har vi da rommet til Simon. Og skap. Til medisinske årsaker. Ja. Der har vi da døra inn til spillerommet. Ja, gutterommet. Ja. Så har vi da, jeg sitter og spiller da. Jeg blir skikkelig sur. Hva spiller du da? Jeg spiller Walls eller noe. The Walls, ja. Ja, du ser Tor Espen, det er fetteren vår, han sitter bak der, men du ser bare hendene hans. Ja, der filmer vi mot senga til Simon. Nei, det gjør vi ikke, der filmer vi rullestolen. Jeg har beinet litt langt ned på bakken, tror jeg. Og der har vi da senga til Simon. Og mitt rom! Ja. Ok, dere ser da greenscreenen. Greenscreenen, den har vi der, og så er det skapet mitt. Og så, ja, skapet mitt er veldig fint. Og jeg heier på Liverpool da, og filmer opp og ned skapet. Så ja, der ser dere da takheisen min. Den bruker jeg nesten aldri, jeg bruker ikke den andre. Men Daniel kommer til å, eller han bruker sin nå, men jeg kommer til å bruke min litt senere når jeg trenger det. Her ser dere da skapet mitt. Ok, ja, jeg tenkte å vise dere hva jeg har inni. Der ser dere fjernsynsfly og noen kamerastativ greier, ja. Men da setter jeg kamera her, og så viser jeg dere litt av mitt skap. Ja, der ser dere meg, og ja, nå åpner skapet. Jeg har et par drakter der, og en bag og noen t-skjorter. Ja, men yes, det er egentlig alt. Jeg trenger ikke å vise dere noe mer inn i skapet. Yes, da var jeg ferdig der. Nå tar jeg resten av rommet og setupet. Her ser dere, vi sitter i rullestolene våre.
Fetteren vår kan dere se da som sitter hos meg, men dere kan fortsatt se pulten min. Og pulten min er mikrofonstativ og mikrofon på. Og så ser dere vinduet mitt. Her kan du da se senga mi. Senga mi, den er veldig fin. Jeg leser også to bøker. Det er en krimserie. Så ja, de bøkene liker jeg veldig godt. Liker dere krimserier veldig godt, så anbefaler dere å lese Åsa Larsson, i hvert fall Solstrøm, det er første boka. Jeg husker ikke navnet på andre boka, for den ligger under der. Og her så ser dere da en del ting. Det er noen elektriske greier. Den ene er til å ta opp vinduet med, den andre er til noen pipegreier som hva hadde. Men jeg har fått noen nye pipegreier som jeg har for at pappa kommer inn hvis det er noe på natta eller noen sånne ting. Og her ser du senga mi og noen t-skjorter og green screen bak der, og så sofaen.